dag er jeg i Vennesla. Jeg skal sykle en av mine lokale stier. Det er en iskald vinterdag i desember. Bitte litt snø i lufta og minus 14 grader. Det er definitivt en utfordring å holde temperaturen når den er så kald, så jeg får være kjapp. Det er lokal runde som går over Rågeheia, Utsikten, Hommerfjell og Lilletempe. Jeg tar også en liten omvei for å få en bitte litt lengre tur opp på Mila i Venneslaheia. I dag tester jeg ut en sykkel for en kamerat. Han har kjøpt ny, og jeg skal fikse den opp litt foran. Så det er også en testtur av en Rocky Mountain Slayer. Det er lenge siden jeg har syklet på snø sist, så jeg må bare være litt forsiktig i dag. Men snø pleier ikke å være så veldig mye verre enn godt før. Noen ganger er det til og med bedre. Da får vi komme i gang. Nå er jeg oppe i Mila. Dette er bare en liten omvei. Det er ikke så veldig mye å hente seg av gøy sykling, men det er bare for å få noen ekstra kilometer. Denne Slayeren er jo en stor og kraftig sykkel. 170 vandring foran og bak. Den har også coilsjokk. Som ikke jeg er vant til å sykle med. I så kalde temperaturer så er det kanskje ikke så mye kunnskap å hente om ytelser og hvor bra eller dårlig sykkelen er. Det er sånn sett i hovedsak en tur for å finne ut av ting som må forbedres på sykkelen. Sykkelen har Michelin-dekk. Det har jeg aldri prøvd før. Downhill-dekket foran og en Vibro-dekket bak. Sånn. Kommer ikke så veldig langt. Hvis det er snø, så er det et gøy triks her. Jeg tror nok med downhill-dekket bak her, så hadde jeg nok klart å klatre litt mer. Litt grovere knaster med litt større mellomrom. Det er et skrått parti her borte som er litt sånn skummelt. Der har jeg trynet før. Here goes. Det er ikke så mye glattere når det er snø, altså. Her. Der har jeg trynet. Oi, det gikk greit det her. Så må man behandle alt som at det er våt rot. Hvis man får til det, så går det ganske bra. Jeg ser snøen begynner å tette til. Mamma blir ferdig med dette. Oi. Så lenge man vet at det kan skje, så er det ikke så farlig. Det var kanskje en god idé å ha på flats i dag. Skader vel ikke.
trynet, eller måtte gå av. Oi, oi, oi. Det var ikke verst at det gikk. Denne lille kjønna her heter fiskekjønn. Jeg tror stien eller segmentet heter ned til fiskekjønn. Jeg tror også jeg ligger på toppen av det. Det er en utfordring til deg, Rune. På tide at du tar meg igjen. Dette her borte har jeg sett rådyr mange ganger når jeg har vært og syklet. Så prøv å være stille. Det er ikke noe heldig dag. Denne runda på Hommerfjell og Utsikten. Jeg ligger ute på Trail Guide. Den heter Ronse med utsikt. Jeg skal prøve å huske å vise hvorfor runda heter det. Man kommer opp til toppen. Litt trolsk skog. Her er Hommerfjell. Her er det vanligvis fin utsikt, men det snøværet tok helt over. Her er det en ganske heftig kantstup. Så skulle jeg vise hvorfor denne turen, stien, heter Ronse med utsikt. Ikke veldig god sånn akkurat nå. Men der har vi det. Jeg tror det er lurt det er bare å komme av gårde. For det ser ut som at det blir en del snø. De skoene jeg har til Flatdale, de er virkelig ikke gode på snø. Kjenner litt mer på hvordan denne sleieren oppfører seg. Det virker som en bra sykkel så langt. Ikke på langt nær så lett å styre som min. Ikke så livlig. Virker som den coilshocken gjør. Ikke her har jeg tenkt. Ja, jeg var ikke så veldig overrasket at det skjedde. Det virker som coilshocken demper veldig godt. Kanskje for godt, for det føles litt vanskelig å skifte retning. Mye tyngre enn på min Orbea Rayon. Oi, her er det trangt. Oi. Står litt langt over styret. Jeg ville nok hatt en extra large, hvis det var min. Eventuelt. Nei, det var dårlig. Ja. Eventuelt en lengre stem. Her er det litt smalt. Det var jo ikke sketchy i det hele tatt.
er bare å ta ut foten på forhånd. Klarte det nesten. Skifte retning, ja. Det her var spicy. Glemte at det var røtter der. Da jeg har klikkskoa i dag. Nei, flatskoa i dag. Jeg vet ikke om det er tilfeldig. Om jeg begynner å bli mer sliten, eller hva det er. Men det føltes plutselig mye vanskeligere. Nei, for å resette. Jeg er litt forsiktig. Jeg kan se på sporet at det er kommet sikkert bortimot 5 cm med snø siden i stad. Da er det ikke rart at det blir litt vanskeligere. Men nå er det egentlig bare på avsluttet. Det begynner å bli litt vanskelig med den tette snøen. Her begynner det som er nedkjøringen på lille tempe. Det pleier å gå fort, men selv her litt for mye snø. Jeg synes jo den her sleieren virker som en veldig god sykkel. Den er veldig retningsstabil. Sånn sett så passer den kanskje veldig godt sammen med det føret som er i dag. Jeg har jo en viss bulldoser-tendens over min sykkelstil, så kanskje den passer bra til meg. Kameraten min, Sondre, som skal ha den, han har vel i enda større grad enn meg bulldoser-stil, så da passer det enda bedre. Men så er jo spørsmålet om man skal velge sykkel som komplementerer egenskapene sine, styrkene sine, eller egenskaper på sykkel som negerer svakhetene. Det hadde vært gøy å prøve denne her sykkelen med luftsjekk, altså. Det er luftfjær. Jeg tror det kunne vært interessant. Jeg liker sykkel godt. Så liker jeg hvordan den ser ut. I personen i hvert fall. Den er ikke like stilig på bilder, men en annen ting jeg lurer på er om det her framdekket, Michelin downhill-dekket, om det er veldig kantete, at det er med til å bidra på den her retningsstabiliteten. Det føles litt sånn, men jeg er ikke sikker. Jeg kan ikke så mye. Jeg liker sykkel. Jeg gleder meg til å teste nytt tørt føre. Ikke snø i hvert fall. Bak føre. Jeg har lagt merke til at det faktisk er noen som ser på videoene mine. Så tusen takk for det. Du må gjerne legge igjen en kommentar hvis du vil det. Spørre hvis det er noe jeg lurer på. Lov å trykke på like-knappen. Også lov å trykke på subscribe-knappen. Og hvis du synes det er gøy, så kan du jo gjerne si fra til noen du tror også vil synes det var greit.
ikke noe god til å prate med folk. Jeg får bruke det her som terapi. Snakke til meg selv er ikke noe problem. Uansett, tusen takk for turen. Takk for at du var med. Vi ses neste gang.